Gjertsen. Gjennom til Mitsche på et signaturløp. Mitsche, og der er 1-0 til Rosenborg! Og så kommer skåringen tidlig i den andre omgangen. Matti Williamson får en forholdsvis grei jobb med å sette inn den. Strålende gjort av Mitsche i forkant. Hans første mål siden han skåret 2 mot Haugesund i juli. Og det får RBK-fansen til å juble, selvfølgelig. Sin 4-4-1-1-formasjon, hvor Gjermund Aasen skal ligge og serve rett bak Lene Olsen. Men han var nesten på ball da. Kommer Rosenborg igjen med masse spillere. Williamson, Mitsche, Williamson! Og så er han så kald! Snakk om å takke for tilliten som innerløper, og det er et praktfullt Rosenborg-angrep. Ja, strålende angrep av Rosenborg, hvor Bentner legger seg i motsatt side av indreløper. Og du ser bevegelsene rundt her, inn tilbake til Egenstad. Flott Rosenborg-spill. Dette er Mitsche. Drar seg vekk fra Glesnes. Så Hauger, for han vender over på Pål-André Helland. Eggen Hedenstad. Det ligner på det Rosenborg ønsker. Herlig utfordret også av Hedenstad, som får slått den inn. Og der er Mathias Williamson, og takker for tilliten som midtspiss. Og her sitter Niklas Bentner og applauderer. Og etter drøye 7 minutter av andre omgang, så gjør de det samme som etter drøye 7 minutter av den første, nemlig skåremål mot Strømsgodset. Vil han holde på den også? Ja, han blir veldig alene, og god forsvarsjobb av Osemog, og vinner ballen igjen. Inn i feltet, lar den gå, og der sitter skåringa for Rosenborg, og det er Mathias Williamson som viser hvorfor Rosenborg-fansen har bedt om å få han inn i dette laget i ukesvis. Hansen er virkelig med, men bra Rosenborg-spill her. Inntil Williamson! Slik takker han for tilliten! Evig jaktende Williamson, og det er en klasseavslutning på hodet fra Williamson. Ja, ikke bare avslutningen, Kenneth. Oppbyggingen til det angrepet og høy klass over Rosenborg får spill Kristiansund lavt. Klarer å kombinere seg frem og doble på kant, som etterlyste, og et godt innlegg av Williamson kommer. Kinnusen. Seier Bjørdal. Kommer Hedenstad. Helland. Ja, han ligger i med høyre foten denne gangen. Det gjør han bra! Det gjør han meget, meget bra, for han dukker selvfølgelig opp! Mathias Williamson! Vi snakket om det før kampen. En av grunnene til at de ville spille med Williamson i midtbaneleddet, var for han skulle fylle inn i boksen, komme på de dype løpene. Ja, der klarer Rosenborg å vende spillet, få overtale på siden, og et bra innlegg og bra med folk i boksen. Det er Hedenstad som setter opp her. Ja, tre store sjanser på Sogndal i åpent spill. Det er litt overraskende at Rosenborg hadde så på skolekontroll i 60 minutter, 65 minutter. Ja, det er fint gjort av Rashani Williamson, som kommer alene med Dyngeland. Det kommer 2-1, og nå får skudd, og skårer nok en gang Mathias Williamson! Han er iskall når han kommer alene med, ja, med Mathias Dyngeland i den situasjonen. Han flyter på en medgangsbølge om dagen, har masse selvtillit. Og punkterte antageligvis kampen der. Ja,
han jo I kjempeform, Williamson, og helt sikkert han kommer alene der.